utenfor Oslo bor engelske Benjamin Irving med kona Miriam og deres lille Sofie. Skal du mate, eller? Du kan mate. Ben vokste opp i en kristen familie, men på et tidspunkt måtte han ta et standpunkt mot sin egen egoisme og få et personlig forhold til Jesus. Helt fra tidlig barndom så var jeg veldig samvittighetsfull. Og jeg var veldig obs på hva var riktig, hva var galt da. I ungdomstiden opplevde Ben mye godhet fra andre omsorgspersoner. Men han opplevde også at det var stor forskjell på hvordan disse levde. Jeg hadde mye med forskjellige mennesker å gjøre. Jeg reiste litt rundt til de forskjellige land og hadde med forskjellige å gjøre. Og jeg så faktisk en stor forskjell mellom gode mennesker. Det var faktisk en veldig stor forskjell på hvordan jeg ble behandlet. Det ble spandert på meg, og folk hadde omsorg for meg som hadde ingen grunn til å ha omsorg for meg. Og da måtte jeg bare riste på huet og så tenke, men hvorfor gjør de det? Og jeg ble så lykkelig av det. Så tenkte jeg, det der skal jeg prøve. Jeg merker det selv på meg, at det gjorde meg så godt. Og jeg så på de mennesker også, at det var de som var egentlig mest lykkelige av de jeg hadde med å gjøre. Det var de som gjorde mest for de andre, som hadde det best selv. Hva skal du ha på seg? Det her, vent da. Den, og den, og den. Okay. Og så bare den strømpebuksa som hun har på seg. Ja. Og så hørte jeg veldig tydelig en gang om å prøve Gud i å gi alt. Det står tydelig skrevet at hvis du gir alt, prøv Gud nå på dette, og så se om ikke han vil utøse sin velsignelse over deg. Og jeg ble oppfordret, rett og slett, til å prøve det i 1 år. Og gi absolutt alt. Penger, krefter, tid. Og så tenkte jeg, den utfordringen, den tar jeg. Ben tok utfordringen og bestemte seg for å gi hele sitt hjerte til Gud og begynne å tjene ham. Det ga lyst til å gjøre noe godt for andre. Det var da jeg begynte å leve for Gud, og ikke for meg selv. Og det var da jeg begynte å bli ordentlig lykkelig. Men midt i det at han lever for andre, merker Ben at det kreves noe mer. Det kreves at han oppgir sin egen vilje for å gjøre Guds vilje. Sann kjærlighet er å legge ned sitt eget liv for sin neste. Men det er det man merker når man virkelig prøver å gjøre det godt. Og så synes man, jo, man har gjort det godt. Man har gjort en innsats. Imponerende. Og så kreves det noe mer av vedkommende, eller de rundt dem, eller noen som kommer med kritikk. Og da plutselig så er det der er helt urimelig. Nå spørres det for mye. Nå har jeg gjort mitt, og mer enn mitt. Og da merker jeg at da møter jeg veggen. Og da gjelder det å gi sitt liv. Da koster det noe. Og der må det være utvikling. Utviklingen skjer ved at han søker hjelp i bønn. Virkelig ordentlig hjelp. Og det får man ved å be, da. Og det får man virkelig ved å be hvis man er i rette tilstand og sinnelag. Hvis man ber fordi man er i nød over sin egen tilstand og sin egen mangel. Fordi man virkelig ser sin egen mangel og ber om hjelp. Da får man den kjærlighet og hjelp man trenger.
Bra.